av englandsfarerne som nylig ble arrestert i Ålesund. Terroren rammer sivilbefolkningen hardt. Dette er starten på en serie opprullinger som medfører at det militære motstandsarbeidet på Vestlandet blir liggende nede i flere måneder. Det får også ringvirkninger på Østlandet, hvor SOE-agenten Thor Gulbrandsen blir arrestert av Gestapo. Thor Gulbrandsen, enten han ble torturert eller ikke, kom til å åpne seg. Og han fortalte, visste det seg, han fortalte om sine kontakter i Milor. Han var jo kommet til distriktet fra England med oppdrag å organisere og instruere, først og fremst instruere, og være med på å organisere Milor, væpnere, lære å bruke våpen i et stort område. Og han hadde sentrale kontakter, ikke bare på en side av fjorden, men også i selv Oslo og i Østfold. Han hadde en aldeles uforståelig tendens til å skrive ned navn på sine kontakter. Og hadde da sannsynligvis tillit til at han skulle kunne klare å kaste bort deg. Men det som skjedde var jo at nettopp fordi han skrev det ned, så var det ingen sak nå da han hadde åpnet seg for deg og etter hvert gått med på samarbeid med Gestapo, først og fremst Gestapo-sjef Femer, så oppgav han da så sentrale navn i Milorgs unge organisasjon at da Gestapo kunne gå til aksjon. En rekke steder i Oslo, Buskerud og Vestfold blir Milorg-ledere arrestert. Ringvirkningene når også Østfold, og store deler av Milorgs organisasjon er i ferd med å rakne fullstendig. I Oslo har de alarmerende nyhetene nådd Erling Lorentzen. Han oppsøker Knut Møyen, som i praksis nå er sjef for Milorg på Østlandet. Uten at de er klar over det, omringer plutselig.